Da vil jeg ønske velkommen på fjøskontoret til Ole, André og Miriam her I Rogne I Valdres. Her har vi et flott påbygg som det flyttet inn akkurat til jul I 2022. Og det omtrent akkurat et år siden, nå I februar 23, at den prosessen kom I gang. Men fikk søkt innovasjon I januar 22. Fikk svar der I februar. Så begynte graving I, den begynte månedsskiftet april-mai på utbygging til det nye fjøset. Etter det så det noe gått bare slag I slag. Sånn. Målet var at du skulle være ferdig til jul. Ja. Og roboten ble kjørt I gang siste veka før jul. Ja. Så det stemte akkurat med planlegging. Ja, vi flyttet inn dyr den 20. desember. Flyttet min dyr I fjøset. Det gikk 4 dager til julekvelden, da var alle I gang. Og alle gikk til seg selv. Det var bare verstand, egentlig. Så igangkjøringen gikk greit? Ja, det var ikke noe mer. Her sitter jeg nå på det fine fjøskontoret med god oversikt over hvordan det har det nede I det som ser ut til å være et rolig og fint fjøs. Her oppe tippet jeg at både ungene trivs når de kan sitte her, og hunden trivs. Og da går jeg ut ifra at de voksne trivs til med. Ja, dette var noe som kom på rett før vi skulle flytte inn, egentlig. Når jeg så hvor høyt taket I det nye ble, for dette en gammel silo, som har lagt gulv og innrett, da. Som har lagt gulvvarme her, og det har jeg kjenner et sekund på. For her kan den sitte når det kalving og... Vi må ha TV med etter middag her, med ungkann. For det synes det morsomt å være her. Så, nei, dette utrolig bra, altså. Nå sitter vi faktisk og ser rett ned på kalvings- og skjortebingen, så da har den god oversikt. Ja. Og vi skal gå ned I fjøset etterpå og se på løsningene som der nede. På forberedtet I nyfjøset, nydelen, I et veldig lyst, stille, fint fjøs, mjølkefjøs. Her har vi da en løsning der de valgte påbygg, og ikke helt nybygg på alt sammen. Jeg går ut fra det var for å kunne utnytte gamle delen til kalve og ungdyr. Ja. Synes den gamle bygningsmessa var såpass bra at jeg ville ikke kutte ut den. Og så var det for å spare litt penger rett og slett I byggeprosessen. Vi brukte jo på smjølkerom og smittesuse I kontor og den delen der. Brukte de ressursene de hadde som fortsatt var bra, og så ja. Få bygd opp nytt på mjølkedelen slik at det ble oppgradert I forhold til Ja, både forskrifter og ja. Det å få seg en god arbeidsplass. Og dyrehelse, ikke minst. Ja. For det har krysset inn mye Holstein, og det et gammelt bolsjus, det ble, de brukte en del plass. Og fikk rett og slett ikke ja, utnyttet det på den måten. Ikke utnyttet det, feil side kanskje, men I hvert fall så har det mye bedre her. Det noe helt sikkert. Den løsningen som de valgte her jo et trebygg. Med tretakstoler, som har vært veldig fint og veldig lyst og fint. I dag det sol og fint ute I tillegg, så da blir det ekstra lyst og fint her. Men jeg har forstått det slik at de også synes at dette har vært en veldig trivelig og god arbeidsplass, både for dere selv og for de minste. Ja, nå vil ungene være med I fjøset kordag, så stort sett så med kor kveld.
og fôret, og jeg må vaske, og ja, de koser seg I huset. Og de hvor gamle? 2 og 3 år. Så plutselig det stas å være med? Plutselig så det stas. Det ikke skummelt, og I det gamle fjøset så synes jeg det var litt skummelt, men her det ikke skummelt. Det nok fordi at det mye lysere og større flater da. Pluss at her det god plass, så de kan leke trygt både ved forberedt og I området bak robot, uten at det fare for både deg og heller for dyret slik. Ja. Nå flytter de inn her med dyr den 20. desember. Ja. Og vi har hatt en kald snøvinter egentlig frem til nå, så da koster erfaringen med den løsningen som det var det her. Det fullisolert med mekanisk ventilasjon. Ja. Hvordan synes det det har fungert, og hvordan miljøet for folk og dyr? Det veldig bra. Ventilasjonen den justert inn på 8 grader, og det har det vært samme for kaldt over ute, så det 8 grader inne. Og det, når det passer 20 minus, da fryser det litt I glasskarmen. Men på vegge og gulv og tak, så det ikke drøpe med roske I hele taket. Så det utrolig godt. Og det kjenner man jo her at det god luft. Ja, det veldig god luft. En god sirkulasjon I luftet, og det var mange som dømte vifter I taket nord og ned nå I dag. Men det har nok forandret seg, for nå står det på ganske bra ventilasjon, og det ikke mye bråk I det, synes jeg. Og det en god jobb. Veldig god jobb. Så jeg ikke har ingenting å utsette på det. Nå står vi her ved siden til en Leli A5 mjølkerobot, men I planleggingen til dette prosjektet så skulle vi nå egentlig stått midt I en mjølkegrav. Ja. Og hvis ikke jeg tek helt feil, så ombestemte Derika kvelden før det skulle forskalas til den mjølkegraven, ja. Midt I prosessen. Men gjorde det. Det var begynt støyping I bøtten på gravet. Nede I mjølkegravet var det begynt støype så vidt. På ulike årsaker så ble det da mjølkerobot. Ja. Når vi står her nå I dag, ville I hele tiden stått ved en, I gravet? Nei. Hvordan erfaringene med mjølkeroboten? Har han innfridd? Det veldig gutt. Vi har mye mer tid til å være sammen med kyraden. Samtidig så har vi mye mer familietid. Og kyraden kan jo mjølke seg når de vil, da. To ganger om dagen. Så ser vi en ganske bra uke på avdrott. Så ja. Spesielt Kvigo, førstejobbskaldere. Det ligger mange prosenturer her enn det gjorde I det gamle. Så det en av den største forskjellen. Og tilvenning ifra? Det gikk utrolig bra, og det ganget bra etterpå meg. Det førstejobbskalver, så det... Det går ifra dag 1. Jeg har ikke hatt noe problem med Tivel eller Kvigo. Gamle mjølkekyr kanskje... De vant med andre ting, så de da tek det noen dager, men... Her har det ikke gått over 4 dager, ifra kalving til det går på roboten til seg selv. Og det mener jeg helt greit. Og jeg så på dataen at de hadde et snitt på 3,7 mjølkinger I døgnet, så det betyr at de ganske ivrige på å utnytte systemet. Ja. Du var så vidt innom det at det får mer tid til å gå sammen med dyrene, og det, utifra egen erfaring med robot med, så det noe som overrasket meg mest, at når den går fra båsfjøs til lausdriftsfjøs og robot, så blir nærkontakten med dyret faktisk større. Ja, det synes jeg med. Han får en helt annen kontakt med kyraden nå enn det jeg hadde før inn I det. Og det tror jeg godt for både folk og dyr. Ja, absolutt. Og trivsel både for folk og dyr med at det blir en annen måte å ha den kontakten med I stedet for å gjøre x antall knebøy ved siden av det dyret, så har du nå kontakt med hele dyret. Ja. Ja, det helt sikkert. Og så jeg veldig glad for å være det A5. Ja, for den, ikke at jeg har brukt A4, men han utrolig kjapp både på påse, og du må ha en mislike av mjølking enda. Og det 2 måneder man bør ringe. Så det var veldig stillegående og fint. Og laget bra mjølk. Ja. Veldig bra mjølk I dag.
Nå står vi ved Lely Cosmix kraftfôrstasjon, som de har vært å ta med I tillegg. Og det har nå, etter at de flyttet inn, gått over til en form for fullformmix, som der de har vil vurdere å nå ta inn et kraftfôrslag til for å kunne ta I robot og I kraftfôrstasjon, ja. For å bedre utnytte både fôret og kraftfôret. Ja. Jeg veldig glad for med bæren, for det minsker litt presset på roboten der. Selv om det ikke kanskje det største fjuset, så det, han ser det, merker det. Og kanskje spesielt på dyr under oppfåring fram mot kalving, for da kan det gå hit. Ja. I stedet for at det belastet robot der. Det var litt spent ettersom vi skulle ha to plasser som jeg fikk kraft for. På både tilbeining og under mjølking, men ja, med den snittmjølking og besøket vi har på roboten, så har ikke det denne her øyelagt for det. Det eller han gjort det, at vi har bedre tilgang på roboten, faktisk. Og da lærer det seg fort at det var mulig å få kraftfôr både ja. Her og I roboten. Bare da hører det raslet, så da det på meg I gang. Det. Så det... Ja, det gangen veldig bra. Veldig fornøyd. Ellers så ser jeg at det rent og fint. Og en av grunnene til det kanskje den luringen som har gjemt seg bak hjørnet her. Ja. Du får en arbeidskar der som passer på at gulvet rent. Ja. Så ta denne virka. Denne en jobb, ingen taus greie I hvert fall. Denne går an på time hele døgnet. Og det aldri mye til, det aldri blekk til. Og båsene helst utrolig reine. Det dreier ikke meg så møk I båsene, ingenting. Det lett å jobbe når det smyker. Og klauhelse og jordhelse, men jeg tror jeg har mye seier på et av det. At det tort. Den god å ha, for å si det litt. Nå står vi I det som det gamle fjøset. Som det var den nye ble bygd på. Og her har de nå plass til kalv og ungdyr. Ja. Og så har jeg følt at de har planer for litt ombygjering på denne delen her. Jeg har to siloer her som I fremtiden skal bli I oksevinga for å få ut I okse, og så skal det legge spalt I nesten hele, tror jeg, og lage vinga og for både sinkyr og kviko og det som ellers heter påsett. Det blir trinnvis bygging etter kort, ja. Når nå det mjølkefjøset kommer I god drift, ja. Så da det rom for neste vinga. Ja. Og her koset småkalven seg. Ja. Og en av grunnene til at de koset seg, har jeg hørt rykte om, det fordi at det står en drikkeautomat borti bingen der. Ja, den fra Lely. Og den har automatisk opptrapping og nedtrapping. Og den lett å vende kalven til. Og det ikke så mye skrik når de ferdige med de 70 dagene på mjølk da. Og det koset seg, og får drikke 2 liter om gangen. Så vasker han etter korkalv, og så det 2 hovedvask I døgnet. Med såpe. Og kalvene ser både fine ut og virker godt fornøyde, så det ser ut som det for, at både automaten virker, og at det får godt stell ellers. Ja. Og at lite sjukt opp. Nå det omtrent et år siden de fikk tilsagen fra Innovasjon Norge. Om at det fikk tilskudd, og at prosessen kom ordentlig I gang. Vil du si noe om hvordan den prosessen faktisk ble? Og I forhold til både forventninger og resultat? Det har stått til både forventninger og resultatet. Det har vært utrolig bra. Og oppfølging og byggeprosess og planlegging har vært veldig bra. Og med, ja, som sagt, det et år nå. Og vi skal være inne før nyttår, og vi flytter inn 20. desember. Så det... Jeg synes det gangen veldig bra. Ja, resultatet har vært bra. Veldig bra. Det trives både folk og dyr. Det en helt ny hverdag, det kanskje sammenlignes. Så det... Så da vil jeg takke for at vi fikk lov til å se hvordan det hadde I dag. Så var det en nydelig dag her I Rogne å komme på besøk på. Ja. Så får vi ønske
lykke til videre fremover med driftet og både budskapen og fjøset. Ja, takk for det. Takk for det.